et kjølig eksperiment. Hvis du hadde en boks som du ikke fikk lov til å åpne, noen kommer og påstår at inni denne boksen her så finnes den nydeligste, største og rødeste rosen i hele verden. Ja, så måtte du bestemme deg om du skulle tro på det eller ikke. Og jeg vet at det jævlig lett å tro at nå jeg en dust og alt inni denne boksen. Her det ingenting, det tomt. Det vanskelig å tro på noe som ikke lar seg bevise. Way it talks. Woo!